det som skjer på flankene. Vi I hvert fall I gang. En lang ball fra Zakarias Oppsal opp mot Vesterlund. Ja, Peitzel. Her leker Luke på Tore Peitzel, og så drar han seg videre der, Peitzel. Zakarias Oppsal ut mot Vesterlund, som har plass å løpe på. Han også med seg Romsås. Inn med en veggspill, og så skal den sitte, men det gjør den ikke for Niklas Vesterlund. Ja, Peitzel. Flott gjort fram mot Nordås. Der kommer Seri Larsen til unnsetning. Blir lett passert av Sortvedt. Jobber hardt da for å vinne ballen tilbake. Ender med å stemple Heltene Nilsen her, tror jeg, Romsås. Får det gule kortet. Ser vi. En svak touch fra Romsås, som mister ballen. Suché sent ute I duellen med Finne, får det gule kortet også. Litt å si på den der, han trekker seg litt, Suché. Flott fra Vesterlund til Romsås, så går han på nytt løp, Vesterlund, han får igjen ballen også. Spiller den mot Antonsen, så kommer skuddet! Kampens første på mål etter 33 minutter. Og Jensen langt opp mot Nordås, får Seri Larsen I ryggen. Fram mot Finne. Zakarias Oppsal som vinner ballen, så vinner Brannen tilbake. Her Bård Finne, kan stikke den videre, så kommer skuddet! Og det sitter I mål! Fredrik Børsting til 1-0 bra! Tromsø felt av egne ambisjoner. Brann vinner ball høyt. Brann skårer kampens første. En av mål for Fredrik Børsting denne sesongen. Her det Zakarias Oppsal som går seg fast. Og det blir farlig. Og vi ser ingen offside. Og det betyr at målet blir stående 100% sikkert. Fredrik Børsting skårer. Tredje mål for Børsting. Alle på egen hjemmebane. Vittegård Jensen drives over enden av Bård Finne. Ja, får det gule kortet der også, Bård Finne. Ja, Peitzel. Komme seg forbi. For mye rødt I veien. Sortvedt løfter fram. Så det Yttergaard Jensen som holder på å miste, men Suché der. Og rydder opp Antonsen. Kampen videre mot Finne. Mathisen, og så det Finne som plukker opp. Plutselig han alene med keeper. Bård Finne under Haugård, og 2-0 til Brann. Tilfeldigheter, men det Mathisen som går I press, får ballen I kroppen, og Bård Finne, han jo sikkerheten selv da, når han kommer alene med keeper, går rundt Haugård. Han kan ligge på magen I gresset og nyte synet av en ball som treffer nettet. Romsås. Bård Finne. Ikke noe frispark. Men pause, det blir det. Blir liggende på bakken der, Bård Finne, etter duellen med Suché. Nei, vi vil ha enda mer. Vi blir utover omgangen, så blir vi litt langsom lag. Blir litt feg med ball. Vi kommer ikke ut av gjenvinningspress. Vi kombinerer med det og blir litt lite klinisk. Herlig. Og inne foran så det muligheter med Vesterlund.
Så fikk Tromsøs beste sjanse i den første omgangen. Soltvedt. Åh, hele veien mot Kartum, som får skudd. Helt til Nilsen. Veldig god ballfordeling, og skuddet kommer fra Kartum. Vi har tverlinger over. Ja, det er en suser det av trønderske Kartum. Har ønsket før sesongen, kom i kommer det et par bytter også. Hjertedal inn for Zakarias Oppsal, Mai Traoré inn for Nordås. Runder igjen. Her er bra. Her er Horn Myhre. Her er også en feilpassning. Og der kommer det etterlengtede gule kortet til Brann-kapteinen Heltene Nilsen. Tio Jensen. Han får en ball her i Tio Jensen. Det ropes og blåses. Veldig mange tusen på tribunen kan tilgi Bård Finne. Ulrik Mathisen. 77,5 minutter blir det i sesongens første eliteseriestart. Han fikk jo mye spiltid mot Stabæk også. Han kom inn i første omgang for Castro. Skal byttes. Melanchin Diouf kommer inn for Pøtzel. Det betyr ingenting hvilke spisser de setter inn her, Tromsø. Han håndterer dem alle. Fredrik Paulsø Knudsen. Prøver å vinne litt duell i Hjertudal til Erlin. Hvis ikke da, Tromsø finner på noe spesielt på slutten! Se på Dyngeland! Hjertudal! Og så er det Gundersen, Hjertudal igjen, får de avsluttet nok en gang her. Ja, så er det VAR-situasjon her, og da er det dramatikk, for det er vel en straffesituasjon det skal kikkes på. Sparkes litt over enda, Felix Horn Myhre. Det er ikke noen tvil om at han går i bakken, men faller han ikke litt lett der? Det er det som er spørsmålet. Det dømmer straffespark! Det dømmer straffespark mot Brann! Men var ille nok. Han fikk sine sjanser etter kant av det også, Tromsø. 12-0 nå i de siste to matchene, Brann. Med Gundersen. Det roper seg på en hend, så Gundersen fortsetter å være et uromoment. Erlien får skutt. Og der er Hjertudal! Rett i Pallesen Knudsen, har stått i veien for alt. Men har han en akilles her, Mathias Dyngeland, så er det nettopp straffer imot. Prøver å gjøre seg stor her. Vegard Erlien setter den inn. Og det er håp for Tromsø. Er det for lite? Det er det store spørsmålet. Men det er på sluttet omgangene det skjer. Og denne krigekampen, den hadde et siste kapittel. Soltvedt langt fram. For noen minutter vi får her. Gult kort for Ytter Jensen. Ja, prøver han avslutningen. Men der er det over. Brann er tilbake i medaljekampen for alvor. Brann er på fjerdeplass. Helt!
falle sammen.